2-ledelse efter första omgång och de börjar nu med ballen. Vi är igång I returuppgör kvartfinale EHF Cup Larvik Hobbaklubb Viborg. Bra fotarbeid I Larviks forsvar det første angrepet. Det gjør at Viborg nødt til å skyte over blokka, og da går skudd også over mål fra Kristina Jørgensen. Larvik begynner med rundbrotten I målet. Så det Thea Mørk og Tine Stange bort på venstre sida. Emilie Kristensen som styrer opp I midten, June Andes på strek. Maria Hjertner som kjeive på venstre bekk, og så det da Mari Bergum på høyre kant som høyrehent. Og det jo skadesituasjonen til Larvik som gjør at de ikke har kjeive å sette på høyre kant. Der kom armen for passivt allerede, ja. Det var tidlig, men det bra. Da må du til en fart. Så det frikast til Larvik. June Andes nå blir holdt. Dommen inn og markerer at den holdningen på strek vil vi ikke ha, men armen fortsatt oppe. Det betyr at det må komme en avslutning. Den går I mål! Tine Stange. Retur oppgjørets første. Ser vi frikastet, rygger og får bra pressa blokka bakover, og da blir det stort rom. Ja, Geir Ostine å gå inn. Da det bra fotarbeid igjen for Larvik. Viborg står og spiller ballen på 10 meter. Forsøk innspill 6 som lykkes. Så blir det 7 meter. Larvik-spilleren dekker I feltet. Det June Andenes. Får også et gult kort for den håndteringen av linjespiller Stine Nilsen hos Viborg. Og så det da Nordgaard Østerballet som skal ta 7 meter. Den går I mål, lurer Rundbråten. Det et lite pådrag opp, og så ned rundt hofta. En veldig godt plassert 7 meter. Så det Tine Stange, men igjen det god målvakt. Rikke Paulsen, Rikke Vestergaard. Det har vært en stjernespiller for dette Viborg-laget I mange år. Var også særdeles god I den første kampen. Så må ikke Larvik miste trua. Så det Marie Hjertner som I ankomst utnytter et litt dårlig organisert Viborg-mannskap. Og skårer. Hun bomma fælt sist og får av selvtilliten med å sette den første I mål. Vri skuddet til braken. Bra teknisk utført av Maria Hjertner. Larvik må vinne altså hver 9 minutt I kampen med ett mål. Og nå leder de 2-1, leder med ett allerede etter 3,5, så da de I rute så langt. Åh, uheldig der, fantastisk trikkskudd. Nå går Østerballet, men heldig for Larvik, uheldig for Viborg. Via stolpen, så det ankomst igjen. Larvik setter fart. Og så Emilie Kristensen som får hard medfart. Da får vi et gult kort også på Kristina Jørgensen. Her ser vi det. Dytter ganske kraftig, og dommeren helt korrekt oppe og markerer at der har du gått over streken. Så det et nytt gult kort. Ball inn til June Andenes, men det Stine Nilsen som drar I trøya. Da har vi fått to gule kort I samme angrepet for Viborg. Dommerne legger en tøff linje. Det tror jeg Larvik vil være tjent med. Nå det Kristine Breiser som ikke kommer igjennom. Stine Nilsen henger på, men hun får med seg frikast. Kom armen for passiv. Så det ballen inn til Andenes igjen. Men mister den, får ikke tak I nå. Da kjører Viborg. De
lynraske I sin ankomst. Larvik ikke organisert. Jun Amnes tar for seg, og Kristine Breistøl også. Tøft forsvarsspill. Blir ikke noe annet enn en frikast der. Her ser vi Amnes først til Rivernes innspiller, og så tar Kristine Breistøl og Rivernes inn, og da blir det frikast, og de får bruddet I det angrepet som de ønsker, sånn at de kan organisere forsvaret sitt. Larvik har foreløpig fått forsvaret I det sporet de ønsker. Et mål imot, og det var på 7 meter. Så Rundråten med. Det var Line Jensen som står til så mange sist og bomma. Så Emilie Kristensen. Hun må dere gå på, jenter I grunn. Emilie Kristensen, det lar seg ikke be to ganger. Får ballen, går inn I midten. Ingen som går på, dundrer ballen I hjørnet. Og Larvik to mål foran. Den lekker. Lurer forsvaret der. Vrir skuddet under arm. Kristina Jørgensen sitt første. Da det første spillemålet til Viborg. Kommer altså etter nesten 6,5 minutt. Så forsøker Larvik høyt tempo, men det en teknisk feil. Så kommer Viborg I 100. Og så utnytter ankomsten, men skuddet rett på Rundråten, så kan Larvik kjøre imot. Det gjør det ikke. Mille Kristensen roer ned, vil heller ha et ordentlig angrep. Der ser vi skudd rundt blokka, men I målvaktshjørnet, og Guro Rundråten og Forsvaret har begynt å samarbeide bedre og bedre gjennom sesongen. Og nå står hun der hun skal, og ballen kommer akkurat I målvaktshøyde I målvaktshjørnet. Tøft forsvarsspill mot Tine Stange der, men dommerne lar det gå. Så forsøker Tine å spille inn på strek, lykkes ikke, så kommer Viborg. Og Larvik ikke organisert. Klarer Viborg å utnytte det? Det gjør de. Går på tvers, setter ballen I mål. Igjen det Nordgård-Østreballet. Se hvordan Larvik fomler. Har ikke plassen sine. Løper etter på halvdistanse. Og hun har et så rapt skudd at uten blokk foran så kan hun vri skuddet tilbake I motsatt hjørne. Utligner, og da det 3-3. Så går det gærent med Tine Stange. Et eller annet skjer. Om det ankeren eller kne vet jeg ikke, men hun får I hvert fall fryktelig vondt og går ned for telling. Det dramatisk for Larvik håndballklubb. Det en av støttespillerne. Og det ser ut som det kneet. Fysioterapeut går ut. Her ser vi det. Tråkker tydeligvis bare feil. Har hatt mye skader I Tine. Tråkker feil og skjer et eller annet med kne som åpenbart veldig vondt. Vi ser en Slipper bittere tårer, og Tina tøff, sånn at når hun griner, så da det ordentlig vondt. Det ikke en jente som sutrer uten at det noe. Hun vil helst spille selv med brukne bein. Så dette ikke gode nyheter for Thor Overmoen og Larvik Kommalklubb. Kan se ut som Tina har fått seg en ordentlig strekk I et eller annet bånd I kneet. Og halter pent ut med hjelp av fysioterapeut Guro Horten, som var spiller I Larvik en sesong for en del år siden. Nå da fysio, og dette ikke bra. Da må Larvik omorganisere. Da blir Kristine Breistøl spille begge veier. Tine rister på huet, legger seg ned bak benken, og oppslukt I tårer, skjønner det nok at dette alvorlig, kjenner sin egen kropp og har vært med på såpass mye at hun kjenner forskjell på det som en enkel sak som går over, og noe som vedvarende. Og dette må Larvik riste av seg, så blir det masse fot på Viborg-spillere. Larvik beholder ballen, forsøker noe veldig vanskelig der Mille Kristensen spiller inn via bakken mellom to Viborg-spillere. Der det små marginer. Så var det Hjertner, tør ikke å ta skuddet.
Armen kommer. Så går Breistøl opp og gir blokka. Rekker målvakten, det gjør han ikke. Da beholder Larvik ballen, men armen fortsatt oppe. Og passivitet, det betyr at det tre passninger, viser dommeren til Kristine Breistøl. Tre passninger. Der var den første, den andre. Og så kommer skuddet. Åh, oh, der Emilie Kristensen heldig. Via blokka og i bue over mål. Men det godkjent mål det, Emilie. Og Larvik tilbake i føringen. Ja, bra spill av Viborg. Treffer der Stine Nilsen. Inne på strek. Får tak i ballen med en hånd. Se innspillet. Ned i bakken. Tar imot med en hånd. Holder motspilleren unna. Og bare legger ballen opp i nettet. Veget solid strekspill av Viborgs nummer 9, Stine Bodholt Nilsen. Så er det Hjertner som holder på å rote det bort. Den heldig å få med seg ballen. Larvik holder ballen. Bra forsvarsspill av Viborg. Larvik kommer ikke gjennom. Forsøker å sette fart. Igjen kommer armen for passiv. Og da prøver Hjertner fra langt hold uten noe særlig kraft. Og da lurer du ikke en så god målvakt som Rikke Vestergaard. Pause. Da har vi spilt i første ti. Det uavgjort. Dette tikkere går i Viborgs favør. De har altså 7 mål å gå på fra den første kampen. Larvik må vinne med 8. Eller i hvert fall 7. Så skudd via blokka til nummeråten. Kan Larvik kjøre? Thea Mørk oppe, men det June Andenes også. Og skårer. Bra kontering. Larvik har 2 spillere oppe. Både Thea Mørk og June Andenes oppe. Og da velger Emilie Kristensen June Andenes. Det et godt valg. Sikker skårer av strekspilleren. Her ser vi Tine Stange. Ligger og får behandling. Står inne i feltet der. Da det Larvik kan kjøre igjen. Kjører tempo. Emilie Kristensen går selv. Men det går via blokka. Blir litt for ivrig der. Så det Viborg som kan kjøre imot. Og der Nordgård Østerballet. Sikker. Venter ut målvakt og ser at det luke på innersiden. Nå har Larvik satt inn på Cassandra Tolbring. Ballen der, nummer 22 på ryggen. Også har Marie Hjertner kjørt ut på kant. Og så har innspillstrek. Drar fortsatt mye i trøya der inne. June Andenes har nesten fått dobla draktstørrelsen sin på de første 12 minuttene. Armen oppe. Åh, der Kristine Breisøl sterk. Har et veldig godt skudd. Og se her, går altså opp fra 9,5, nesten 10 meter. Og likevel så driver han det tilbake så hardt at Rikke Paulsen ikke med. Der kom armen for passivt, også for Viborg. Og den skarp vinkel, men for en avslutning! Den rett og slett bare lekker, og selvfølgelig veldig fornøyd også. Nordgård Østerballet, se den teknikken! Skarp vinkel,
bare legger armen ned, vipper håndleddet opp og skrur ballen over huet på en totalt uspilt Guro Rundbråte. Det var kampens scoring så langt. Og da holder Viborg farten og holder det jevnt med Larvik. Får Emilie Kristensen bare et frikast. Får en ganske stiv en der, som gjør at det går på ryggen. Og uheldig der Kristine Breistøl I stanga. Så det full fart fra Viborg. Og Larvik henger ikke med. Og da Viborg I føringen med et Stine Bodholm Nilsen. Målskårer. Larvik har ikke fart I beina I returløpet. Samme som skjedde I Danmark. Blir rett og slett løpt over av sine grønne motstandere. Og vi nærmer oss halvspilt første omgang. Og Viborg I føringen. Det holder altså ikke for Larvik å vinne kampen. De må vinne med minst 7 mål hvis de skal gå videre. Så Breistøl heldig. Går skutt via blokka og forandrer retning. Utspilt målvakt. Larvik utligner. Så blir det et nytt gult kort for forsvarsspillet til Emilie Kristensen. Det tøft der. En mot en så klarer han å holde igjen danske strekspilleren. Det bra forsvarsspill det. Synes jeg helt greit med et gult kort der, I stedet for at det blir en 7 meter. Og så det da, det alltid ledig plass opp I krysset, Line Jensen. Det bare å plassere ballen der, så får du mål hver gang. Lekker skudd. Kjapt. Og Viborg fører. Så det Hjertner som forsøker, men ikke skrudd inn sikte, så den går både utenfor og over. Så kommer Viborg igjen I 100. Herlig spill, men går I feltet først. Her Larvik heldige. Viborg løper altså så fort at Larvik-forsvaret henger ikke med. Så det Larvik som kan kjøre. Hjertner. Der det Larvik som får til en kontring. Maria Hjertners andre I denne kampen. Og det da fortsatt ikke noe mål å føre på inntektssiden for Larvik. De har 7 de må ta igjen. De har passert halve første omgang. Har ikke tatt inn noen av de. Nå kommer Viborg. Ja, bra forsvarsspill Larvik. Den går rett I blokka. Thea Mørk setter fart til Bergom. Og så en kjemperedning. Vet ikke helt hva som treffer av der Hanna Daglund, men hun får en hånd på den. Der Bergom helt igjennom skal legge den I første hjørne og skyter altså akkurat I hånda på målvakt. Det godt målvaktspill. Klart hun fornøyd. Hanna Karin Daglund har kommet inn I Viborgs mål. Rikke Paulsen har gått og satt seg noen minutter. Skudd høyt over mål fra kantspiller Nicoline Lundgren. Guro Rundbråten løper ut, og da blir vinkelen liten og vanskelig. Tor Ovan Moen stilte spørsmål og fått et svar fra dommeren, og et eller annet han ikke var udelt enig I. Spurte om det. Tine Stange kommet seg opp igjen og sitter nå på Larviksbenken utenfor bildet. Så surrer Larvik bort på han, men da... Viborg-spilleren uheldig. Kristine Eriksen tar ballen, men hun tråkker inn I eget felt, og da beholder Larvik den ballen.
Så det 7 meter til Larvik og nytt gult kort. Det Karin Strømberg som får det. Da det vel Thea Mørk som skal fram og ta 7 meter. Da ser vi Isim Bergstøen går inn, kommer mellom 1 og 2 og får to armer I siden. Får ikke skutt ordentlig, skal ta 7 meter selv. Ja vel. Det en trygg 7 meter. Anna Karin Daglund begynner å rygge inn I målet. Isim Bergstøen et pådrag. Vi ser, og så rygger han, så han nesten inn på streken når skuddet kommer, og da har han ikke mulighet til å stå imot. 7 meters skåring fra Kristine Breistøl. Der kommer armen for passivt. De vil spille for langt ute nå. Så blir det 7 meter også til Viborg. Og nok et gult kort. Det Mari Finstad Bergum som får det. Og drar I armen der, så det helt korrekt. Så det Norgård Østerball igjen. Og så Guro Rundbråten som tar 7 meter. Da Larvik et mål foran etter 20 minutter av første omgang. God målvaktsredning, og Thor Oddvar Moen har bedt om en timeout. Vil gjerne snakke litt med sine spillere. Det jo sånn at det laget som vinner denne kvartfinalen vil høyst sannsynlig spille mot Vipers fra Kristiansand I semifinalen. Vinneren her møter vinneren av semifinalen som Vipers spiller mot franske Bretagne, og Vipers vant det første oppgjøret med 11 mål, og der det stor sannsynlighet for at det Vipers som går seieren ut, uten at vi har resultatet her og nå. Det innebærer at hvis Larvik skulle vinne med de 7 målene de må ha, og vinne denne kvartfinalen, så vil de da møte Vipers 3 ganger på en uke I begynnelsen av april måned. Da har de altså en seriekamp mot Vipers på en onsdag, og I begge helgene før og etter den onsdagen så det semifinale I EHF Cupen. Så hvis Larvik vinner denne kampen, så det høyst sannsynlig at de da møter Vipers I en semifinale. Eller ikke vinner kampen, det kan jeg ikke si. De må vinne med de 7 målene som de trenger, og de I hvert fall vesentlig bedre an. På dette tidspunktet I Danmark lå de under 1-7. Nå leder de 9-8. Så får vi da se om de klarer å fortsette å øke antall mål. De må opp der. Tami kommet inn på strek og rett på målvakt. Anna-Karin Daglund står rolig, plukker den fra brasilianske Tami. Så det for mange skritt på Line Jensen. Så her ser vi kommer, og så blir det stuss, og så en finte, og så inn I sitt. Han lar vi komme 2 mål foran, men Kristian Breistøl skyter høyt over mål. Får et press av blokka der, og skyter over blokka, og dermed over mål. Der det ene målet. Det vært 1 mål fram og tilbake. Det var 2 mål på 3-1 til Larvik. Deretter har det vært 1 mål. Viborg har vært foran en gang med 1 mål. Larvik har foran med 1 mål, og det alt for jevnt til at dette kan se lyst ut for Larvik. Det ser veldig grønt ut, det semifinalespillet så langt. Og der utligner vi til uavgjort. Det Kristina Jørgensen igjen, hennes andre I matchen. Her ser vi får jo gå opp på 9 meter og klinke den, og den jo gode til å plassere skuddene sine. Det ikke lett å være målvakt når blokka kommer så sent inn I ballen. Det angrepsspilleren som styrer hvor hun vil plassere skuddet. Så forsøker Emilie Kristensen med en underarm. Den går rett I blokka. Så kan Viborg kjøre igjen. De kjører tempo. Og så en ny herlig scoring av Anne-Grete Norgård Østerballe. Hun har en fantastisk teknikk. Venter ut målvakt og skyter der målvakt har flyttet et bein eller en arm. Går målvakt ut fra stangen, så legger han der. Nå løftet Guro Rundbråten beinet, da la han under beinet. I stedet rullet han over hodet på. En utrolig teknisk spiller,
Nordgård Østerballen. Så är det Kristensen. Kom igenom dundrar ballen upp I nettaket. Där somnar Viborg lite I försvaret. Då blir det en stor lucka till Emilie Kristensen. Armen kommer för passivt. Viborg står och spiller ball på 10 meter och så är det så bara löper rätt fram. Vill ha frikast och får det frikastet. Fyra passningar igen. Då kommer sista passningen där. Den går till Larvik och så Hjertner som plockar upp men står inne I fältet. Då ska det vara en passning igen. Och där kommer den och skuddet rätt I blocka. Det fortsatt Viborgs ball og fortsatt en passning. Det sånn at har du passivt og får et nytt frikast eller innkast sånn som nå, så får du en passning. Ohoho! Larvik sover! Larvik sover! Det var igjen Kristina Jørgensen. Larvik vet det en passning. Hun må skyte. Og så det da ingen som går på før Kristine Breistøl kommer da ikke en time for sent, men I hvert fall et sekund. Og da leder Viborg 11-10. Og det litt over fem minutter igjen å spille av første omgangen. Så det Breistøl som utligner. Var toppskårer sist Breistøl? Toppskårer så langt for Larvik I denne kampen nå, med fire mål. Her ser vi, har bra skuddgang, går opp på 9 meter, ned I bakken, vanskelig for målvakt, opp I nettaket. Så tar Viborg en timeout. Tror... Allan Heine Pedersen veldig fornøyd med kampen så langt. Han har fått den omtrent dit han ønsket. De har fulgt Larvik hele veien og ikke latt Larvik stikke av og få 2-3 mål som gjør at Larvik får blod på tann og at hans egne spillere kan få litt høye skuldre. Nå det 5 minutter igjen av første omgangen og da vil han gjerne at de skal holde trøkket hele veien ut. For det var I denne fasen I første kamp at Larvik spiste seg inn på det. Og det vel det han har I bakhuden når han nå forteller at vi skal fortsette å spille. Tegner opp noen varianter. Han ønsker de skal fokusere på fremover, så passer han også på at spillerne får ulikt grann pust før de siste 5 minuttene av første omgang. Larvik hadde et vanskelig utgangspunkt. De måtte ta igjen 7 mål. Nå det spilt 24 og et halvt minutt av første omgang. Og de må fortsatt ta igjen 7 mål, og det betyr at situasjonen enda vanskeligere for Larvik enn han var før kampstart. Fordi de har altså brukt 25 minutter nesten på å forsøke å begynne å ta igjen, men ikke klart det. Så kommer skudd, og der det Viborg som heldig med skudd via blokka. Larvik har hatt et par sånne, og det var Karin Strømberg. Og Hjertner, der må du gå. Skal dere ta en mål, så må du tørre å gå når du har vinkel fra kant. Men I stedet stopper det opp. Klokka tikker nå for Viborg mot Larvik. Larvik nødt til å begynne å ta sjanser hvis de skal få det antall mål de trenger. Så står Tami inne I feltet når han får ballen. Det ikke nok en Viborg-spiller bak seg som står enda lenger inne I feltet, men Tami står altså inne I feltet og får den ballen. Der ser vi... Ja, der ser du... Ja, det ikke bare litt. Hele beina innenfor streken. Spillerne gjør dommeren oppmerksomhet uten at det nødvendig. Det så dommeren veldig klart selv. Her Viborg igjen, har selvfølgelig veldig god tid I sin angrep nå. Spiller de bare ball ute på 10-11 meter til armen kommer, og så velger de å starte et annet angrep da. Og der kommer armen. Og så kommer skåringen. Hun sikkerheten selv. Anne-Grete Nordgård Østerballe. Fantastisk teknikk. Og der altså nesten utvinkel, 1 meter fra kanten, men likevel så klarer hun å overliste Guro Rundbråte. Og da velger Thor Alvar Moen å bytte målvakt.
Gabriela Moreski som går inn I målet. Og Viborg leder med to. Det betyr at Larvik ikke skal ta en 7 mål herfra inn, men de må ta en 9. Det skal vel en enorm optimisme til for å gå inn I pause og tro at dette mulig. Det var moro å høre hva de sier. Men de kan pynte litt på tallene inn mot pause. Sånn at det noe mindre, men å ta en 9 mål på en omgang. Det tror jeg vanskelig mot et lag som de har slitt med I halvannen omgang, eller halvannen kamp. Kristine Breistøl, hennes femte. Da de ett mål bak Larvik. Så sover Larvik igjen. En ny 7 meter. Kristine Breistøl som sover, altså inne på strek. Der står de bare og ser på hverandre, Tami og Kristine Breistøl. Og Mathilde Storgård som har kommet inn der, får jo gode arbeidsforhold. Får ballen, lager 7 meter. Og gjett hvem som tar. Og gjett hvem som skårer. Anne Grete. Østerballe, Norgård. Nei, Norgård Østerballe. Hennes andre 7 meter scoring av 3. Bomma på 1. Denne her lekker. Over skulder på Moreske. Opp under tverlegger. Beholder Kristine Breistøl den. Får en liten dutt som gjør at han mister balansen og skyter himmeløyt over. Så det Hjertner uheldig. Treffer stanga. Viborg trener. Allan Heine løper fra enden. Vi starter fort. Mens spillerne tar det veldig med ro. Se skuddet der går I stolpen og rett ut til treneren som bare løper for å få den fort I gang. Men jentene sier det halvannet minutt igjen. Vi leder med 2. Vi har 7 å gå på fra første kamp. Vi stresser ikke nå. Der kommer armen for passiv. Der kommer skuddet I mål. Her de 3 mål foran. Kristine Breistøl slår hendene sammen og fortviler. Det gjør ikke Viborg. Karin Strømberg. Se hvordan han lurer Breistøl. Da Viborg 3 mål foran. Vinner siste spillminutt I første omgang. Da må Larvik ta en 10 mål på en omgang. Da det julenissen som må på banen for at dette skal bli realitet. Så kommer Hjertner. Og herlig scoring. Får bra oppspill der av Emilie Kristensen. God vinkel. Og da har hun også en kantskåring, Maria Hjertner. Oppi 3 mål I første omgangen. Skal vi bare rekke til, 10 sekunder igjen. Da kommer skuddet, det går I blokka. Da tar Larvik den, og da ebber tida ut. Dessverre Thea Mørk, den rekker du aldri å få opp I mål. Og så får de da få på plass et nytt mannskap og nye muligheter inn mot neste sesong internasjonalt, og så avslutte sesongen I Norge med å ta medalje og eventuelt fokusere på sluttspillet der. Vi I gang I andre omgang. Larvik begynner med ballen. Ja, herlig spill av Emilie Kristensen inn til Andnes, men en kjemperedning av Hanna Karin Daglund.
Og Viborg da ikke rekker å utnytte sin styrke I ankomsten, så roer de helt ned, bytter spillere og bruker tid. Har selvfølgelig all verdens tid Viborg I denne andre gang, vil bare at tiden skal gå, sånn at de kan reise herfra og være klare for semifinale. Armen kommer for passivt. Da kommer skuddet, det går via blokka, men ender ute hos Ving som skårer. Og andre omgangs første mål til Viborg. Målskårer Nicoline Lundgren. Igjen så har Hjertner mulighet fra kamp, men vil ikke gå. Det bakspiller. Ikke så komfortabel med å gå inn fra vinget, men Cassandra Tolbring får en mulighet. God gammeldags kringle. Hun rir ned og lurer Daglund. Så det bare å kjøre Larvik. Den setter fart. Den skal score mange, mange mål. Der du. Og igjen god redning. Emilie Kristensen ser at Hjertner har en kjempemulighet. Hjertner velger da å forsøke å skyte ned mellom beina på målvakt og bommer på den. Rundbråten med. Skudd fra Sanne Van Olpen som har kommet inn på Høyrebekk for Viborg. Så kommer Breistøl. Får frikast. Vil sikkert gjerne ha 7 meter, men satser veldig langt ut. Du ser spilleren går altså på 7 meter og stopper av. Og det helt riktig å gi et frikast på det. Legger Viborg om forsvarsformasjon. Har en indianer ute som forstyrrer ballbanen for Larvik-spillerne. Så klapp og bab. Cassandra Dobling som igjen forsøker med veldig små marginer. Spiller inn I et rom der det to grønne. Og Viborg forsøker hurtig ankomst. Mens Larvik driver og organiserer seg, og når de ser at det ikke lykkes, så stopper de stusseballen, roer helt ned, og så starter de å bygge opp et angrep igjen. Og på den måten så går klokka, og den går definitivt I Viborgs favør. Der kommer armen for passivt igjen. Så det 7 meter til Viborg. Dekker I feltet der. Begge spillerne dekker I feltet. Følger dommeren. Vi ser om han har rett I det da. Vi får reprise, det gjør ikke han. Ja, det feltet begynner innenfor den hvite der, dommer. Men ok, 7 meter hit. Og som vanlig, Anne-Grete Østerbogård. Nei, Nordgård Østerballet. Det var riktig, ja. Nordgård Østerballet. Sikker, bomma på 1-7 meter, truffet på 3. Og Viborg 3 mål foran. Nå det ikke lenger for Larvik videre avansement I E-cup det står om. Nå det å vinne kampen. Og så surrer det bort igjen. Så det Tolbring som bommer med ballen til Kristensen. Og så kommer de seg ikke hjem. Og igjen så det da... Vår alles Nordgård Østerballe. Hun altså så rask at Larvik henger ikke med. Tolbrink forsøker, men ser at det ikke kommer opp. Og I stedet for da å yve på og prøve å takle og lage en to minutters utvisningssituasjon, så lar hun spilleren få gå. I en fight en mot en mot målvakt, det fornuftig. Men I de fightene så da Nordgård Østerballe sikker som banken.
så klumper det seg til. Larvik står med to spillere inne på strek og forsøker igjen å spille inn der, og da får vi kampens første 2 minutters utvisning. Den går til Viborg, spiller nummer 22, Sissel Nilsen. Hun ler av det hele, går og setter seg. Den kan vi se. Ja, hun drar i trøya til Thea, men det har vært mye tøffere takling I kampen, så helt greit at det blir en 2 minutter. Men da det kanskje andre som burde vært tatt også. Da har Larvik en mulighet I overtal. Men får ikke rytme I angrepsspillet. Armen kommer for passiv. Der! Kristine Brestel gjennom og skyter målvakt. Han har Karin Daglund så god at hun bare skyter ned I beinet hennes. Slenger det opp. Føler seg vel helt sikker der. Ser vi Kristine Brestel kommer gjennom. Og så rett ned I foten til målvakt. Viborg har 2 bunnsolide målvakter. Nå har de tatt ut begge, for nå spiller de med 1 spiller mindre, og da spiller de uten målvakt for å spille med 6 utespillere. Og igjen har de selvfølgelig god tid, og klarer å spille inn til strek. Og den blir godkjent. Det scoring av Stine Bodon Nilsen. Så klarer vi også å lage frispark. Altså, nå ingen rytme I Larviks angrep. Viborg får til det de vil. Klarer å få spilt inn til 6 som får en scoring. Og bryter opp Larviks angrep, sånn at det blir oppstykket og hakkete og uten rytme. Og der får vi scoring. Og så skal vi ha en ny 2 minutter, men det får vi da ikke. Få bare litt tilsnakk. Hun drar jo I telt trøya til... Se trøya da til Bergen, hvordan den blir dratt helt av. Og så har jeg da gitt en 2 minutter for en mye snillere situasjon. For en liten stund siden. Men den gangen, det 15 sekunder igjen av den 2 minutteren. Jeg ser klokka på skjermen stoppet. Men den Viborg-utvisningen øyeblikkelig over. Og det betyr at Viborg nå stiller igjen med fullt lag. Og målvakt løper tilbake I mål. Da klarte ikke Larvik å utnytte den muligheten heller I overtalsspillet. Så kommer armen igjen for passivt og skuddet. Det går I mål. Her Rundråten litt for tregt oppe med armen. Så skyver den opp I nettak I stedet for over mål. Og det var Karin Strømberg som skjøt. Og da Viborg 5 mål foran. Og vi nærmer oss, ja vi har spilt litt over 8 minutter av andre omganger. Beklager at vi har problemer med klokka på skjermen. Jeg skal prøve å holde oppdatert på tid. Ja, herlig skudd av Kristine Brestøl. Utenfor bildet så kommer da Tine Stange halten inn I hallen I joggedress. Hun har da vært og dusjet og skiftet, skal tydeligvis ikke spille mer, og ser ut som har det veldig vondt fortsatt. Så forsøker en flyver Viborg, lykkes ikke, så kommer Larvik, Mari Bergum, inn til Andnes på strek. Viborg snapper ball, men Larvik får frikastet. Viborg 4 mål foran. De har spilt 9 minutter. Av andre omgang. Så det Hjertner. Forsøker fra langt hold I opptegnet hjørnet. Det keeper mat. Så det Viborg som setter full fart. Larvik ikke med I returløpet overhodet. De gjør som de vil ut på her nå. Viborg-jentene spiller inn til målvakt. Nei, målvakt. Inn til strek. Som enkelt overliste Larviks målvakt, og Viborg 5 mål foran, og Tor Oddvar Moen nødt til å ta en timeout. Innser at årets Europa Cup-eventyr det stopper I kvartfinalen. Det vel egentlig ikke noe å være misfornøyd med. Larvik har fått veldig mye ut av mannskapet I denne sesongen. Vært uheldige med skader, og I dag også Tine Stange, en av bærebjelkene I laget. Tidlig ute med skade, og da må alle planer gjøres om. Og derfra så har det da vært vanskelig for Larvik.
var jevnt begynnelsen og av første omgang, men Viborg fikk en tomålsledelse inn mot pause, og så har de da I andre omgangen justert litt grann på angrepsspillet sitt, som gjør at de nå da ligger fem mål foran, og vi nærmer oss 10 minutter spilt av den andre omgangen. Og det da ingen utvist spiller, selv om det står så på skjermen. Det 6-6, der forsvant det nå, se det. Her muligheter I 2018. Larvik må nå prøve å vinne kampen. Og det tøft nå, ligger under med 5, 20 minutter igjen. Satt inn på Tonje Bergli. Vesterkant, Thea Møk hviler. Kristine Breistøl inn på trekk til June Andenes. Hun får tak I ballen og får satt den I mål. Det var bra aksjon av June Andenes inne på streken. Og så setter Viborg fart. Skuddet, men rett på rundråten. Viborg beholder den, plukker opp returen. Kom armen for passivt. Viborg driver å spille på langt hold, men når armen kommer så går de nærmere mål. Gjør et kryss, og Larvik-forsvaret blir borte. Ny scoring for Viborg. Da de fortsatt fem mål foran. Igjen var det da Karin Strømberg som sto for avslutningen. Tøft forsvarsspill av Stine Nilsen, stuper ut på Kristine Breistøl. Ikke får kommet opp. Så det inn til Bergum på strek, og skårer Mari Bergum. Bra Larvik-spill nå. Spiller med 2 streker. Kristine Breistøl ser at Bergum helt ledig. Da har Viborg allerede skårt sitt mål nummer 22, og det betyr at Larvik da må vinne denne kampen med 8 for å gå videre. Det var ikke den store forskjellen på 7 eller 8. Når de da ligger under, når de ligger under med 4. Viborg har rett og slett vært et nummer for store for Larvik I disse 2 oppgjørene I sum. Armen kommer for passiv. Viborg spiller klokt. Så kommer skuddet. Det går I Larvik. Så kan Larvik kontre for en gangs skyld. Så kommer den helt over til Cassandra Tolbring, som lobber elegant I tverleggeren. Ikke I mål. Bra kontring av Larvik, men ikke bra nok avslutning. Så det Viborg som ber om en timeout. Dommerne borte og prater med spillerne og sier at tror dere ikke holde igjen drammen av spilleren inn for å få en utvisning der. Karin Strømberg forsøker å lure dommerne til å tro at hun blir tatt av Marie Begge, men de går ikke på den, og da blir det en timeout I stedet. På klokka står det 12.42. Det står også at Larvik har skårt 18 ganger, Viborg har skårt 22. Og det som vi håpet skulle bli en spennende kamp, ble aldri en veldig spennende forestilling. Det begynte bra, Larvik var 2 mål foran på 3-1, men så var det ikke noe mer. Futt I ballongen, Viborg har hengt med og også etter hvert gått opp og forbi. Og for Viborg handler det nå om å trygge semifinaleplassen. Og for Larvik så det da å få med seg litt ære og litt selvtillit, og forhåpentligvis da I hvert fall vinne kampen. Men det ser tøft nok ut. De har 4 mål opp, og vi klare igjen.
igjen så spiller Viborg Larvik nesten ut av hallen. Se hvor alene strekspilleren Kassana Gomming henger på ryggen hennes, men kan også gå fritt inn. Gure Lundblotten med på den. Så det Kristine Berg som forsøker I andre enden, men der en glimrende Hanna Karin Daglund som redder. Så kan Viborg sette fart. Og bra spill, ruller helt ut på kant, og en herlig lob. Det Amalie Grønn Hansen som har kommet inn. Får lov å spille litt I grann, Anne-Grete Nordgaard Østerballet får hvile. Gjort en fantastisk match I dag også Østerballet, og får da velfortjente minutter på benken, sånn at de kan gå rundt på mannskapet. Hadde en tøff kamp på tirsdag også Viborg. Den vant de med ett mål, leder I foreløpig med fem, selv om dette blir mer komfortabelt. Så godkjennes den. Juna Ness og får tak I banen inne på strek. Ser som han ligger litt nede I feltet, men Kristian Brøse ser det der, og så detter han nedi, men dommerne godkjenner skåringen. Kommer armen igjen for passivt. Viborg kategoriske på den. De spiller helt til armen kommer hver gang. Og så det innspillstrek, og så går den til side for mål. Vil gjerne ha en 7 meter eller noe Stine Bodo Nilsen, mener Larvik-spilleren dekker inn I feltet. Surrer Larvik til bort, Tolbring som forsøker, og en herlig passing mellom hele Larvik-forsvaret, men Rundbråten med. Glimrende framspill til Amalie Hansen, men hun klarer ikke å omgjøre I scoring. Så går Kristine Breitel og setter seg. Emilie Kristensen går inn på venstre kant. Da har vi passert halvparten av andre omgang. Viborg leder omgangen med 2, kampen med 4 og kvartfinalen med 11. Bra forsvarsspill av Viborg. Larvik finner ikke åpningene. Og Tolbring ender med å ta en underarm fra langt hold. Målvaktmat, og så spiller de Larvik helt ut igjen. Ruller ut mot kant. Og der kommer da Nicoline Lundgren. Se hvilken vinkel han får. Han går nesten helt opp på 7 meteren for å hoppe inn. Larvik rett og slett ikke kjapp nok I føttene til å matche det raske angrepsspillet til Viborg. Blir avslørt gang på gang. Da forsøker vi å spille inn. Til Tami som har kommet inn på strek for Larvik, Emilie Kristensen, men den ser Viborg-spillerne. Får altså et frikast. Kassandra Tolbring som på vei igjennom og får et frikast. Forsøker igjen å finne strek. Det leser Viborg. De tar den, så løper de fra Larvik-forsvaret igjen. Og det altså 3 Viborg-spillere og 1 Larvik-spiller som med på retur. Skremmende løp av, eller mangel på løp fra Larvik, se her. 3 Viborg-spillere. Tolbring kommer vel kanskje halvtene etter. En målskårer, Amalie Grønn Hansen. Og da Viborg 6 mål foran. Det ser da ut som de skal gjøre omtrent det samme som hjemmekampen. Det gjelder målskårer. De slo da Larvik med 7 hjemme I Danmark, og nå leder de med 6. Og der gjør Rundbråten en redning, så kan Larvik kjøre, men veldig resignerte Larvik-jenter. Halvveis fart opp. Så Emilie Kristensen skyter rett på målvakt, og så det Viborg som setter fart igjen. Larvik henger ikke med, nå blir de altså fullstendig latterliggjort ut på her, og Tor Oddvar Moen sier at nå holder det, jenter. Og går det på klubbens ære, det som skjer. Det
veldig fornøyd selvfølgelig, målvakt hos Viborg, som kan se at Amalie Grønn Hansen skårer sikkert for Viborg. Har vi dessverre ikke lyd på Moen, men ganske sikker på han og prater om at her gjelder det å forsvare æren til klubben. Vi ligger under med 7 mål, det 12,5 minutter igjen å spille, nesten 17,50 står det, 12 minutter og 10 sekunder da, igjen å spille. Og vi kan ikke la de kjøre over oss fullstendig. Ser ut som et småpikkelag som ute på her og blir fullstendig kjørt over av de danske piker som synes det moro. Koser seg og får til alt de vil, og vi setter Larvik helt ut av spill. Angrepsmessig løper de fra Larvik, og forsvarsmessig så stopper de Larvik omtrent der de ønsker, og lurer Larvik inn i de fellene de ønsker å sette opp. Og da vi klare igjen. Vi ser om Larvik da får litt piff, for nå begynner det å bli vanskelig å tro på å vinne kampen også. Og det god stemning nede på Viborg-benken. De sitter og smiler og ler og klapper om hverandre og skjønner at dette går veien. Så Tamires. Viborg vet at det der innspillet kommer. To spillere som står rundt Tami. Hun vil gjerne ha 7 meter, men hun blir altså dekket opp av to og kommer aldri i med hodet mot mål, ser hvordan hun bare blir dyttet lett ut. Frikast. Så forsøker Mille Kristensen nok en gang å finne Tami. Viborg plukker den. Så kjører de tempo. Og så rekker Larvik å komme tilbake, men det en ankomstfase her. Ja, da sjelden teknisk feil av Viborg. Så kan Larvik da kjøre fart før Viborg får organisert seg. Og det gjør Mille Kristensen. Så vil den ene dommeren ha 7 meter, og den andre vil ha frikast, og han med frikast vant. Kommer da igjennom, og du ser dommeren der ferdig med å peke på 7 meter, men den andre har allerede blåst, og da velger vi frikastet framfor 7 meter. Så skal vi ha en 2 minutters utvisning. Den forholdsvis klar. Emilie Kristensen som får 2 stive armer i ryggen. Og igjen det kampens store stygge ulv, Sissel Bodolt Nilsen, som ryker på en ny 2 minutters utvisning. Det hennes andre faktisk. Viborgs andre og hennes andre. Da har Larvik mulighet i overtall igjen. Her bra spill av Larvik. Emilie Kristensen spiller ballen til slutt helt ut til Emilie Hjertner. Nei, Maria Hjertner. Emilie Kristensen til Maria Hjertner, som får en god vinkel. Og skårer sikkert. Og igjen bruker Viborg veldig god tid. Det klart de har tid. Og de får bevegelse på Larvik-forsvaret. Og til slutt finner de et rom. Armen kommer for passiv. Viborg fortsetter å spille inn på strek. Der står en spiller inne i feltet. Men det greit, sier dommerne. Larvik beholder ballen. Emilie Kristensen går igjennom. Bra spill, Vergum. Ut til Hjertner. Prøver igjen. Ny scoring fra Hjertner fra kant. Ja, Larvik fått et par på rappen. Klart at vi en spiller mer, og Viborg vet at kampen vunnet, i hvert fall sammenlagt. Og da får Larvik noen trøstemål nå. Det fortsatt 30 sekunder drøyt igjen av utvisningsperioden for Viborg-spilleren. Viborg tar ut målvakt, som de har gjort tidligere også. Spiller da med 6 utespillere uten målvakt i undertallet. Vil selvfølgelig ha tida til å gå. Så kommer skuddet. Vi kan du skyte mål? Kan vi se om du klarer det da? Det klarer Guro Rundbråten. Det hennes første scoring i dag. Ser at målet åpen. Nå treffsikker fra egen 4-meters linje. Nå går den ballen rett i mål. Så blir du da
selv om det ikke blir noe semifinale for Larvik, så blir det I hvert fall en scoring på målvakt Guro Rundbråte. Og fortsatt mulighet for Larvik å vinne kampen. Fire mål bak, 8,5 minutt igjen. Så plukker Larvik den, og så slår den bare tilbake til Viborg. Viborg får et frikast. Line Jensen som var så god I hjemmeoppgjøret. Seks skåringer der, kommer inn, kamp, ball. Dommeren har blåst for passivt, så får vi en utvisning på en Larvik-spiller. Det Tami som får to minutter. Tor Oddvar Moen ikke enig, rister på huet og mener at dette ikke noe to med, skal vi se. Ja. Ja, hvis det to minutter, så det veldig mye som skulle vært to minutter ut på her. Det vel for å balansere litt I protokollen, at det ikke skal være veldig skjevt I forhold til to minutter på lagene. Da det Larvik som skal spille undertall. Vi får se hvordan de takler det. Ja, igjen flott spill av Viborg. Dytter bare ballen inn til strekspiller som igjen står helt alene. Sine Bollot Nilsen har fått gode arbeidsforhold I denne kampen her. Har fått lov å gjøre ting hun vanligvis ikke får. Har hatt god plass rundt seg. Larvik tar altså ut målvakt da, I undertall. Spiller med seks utespillere. Tam utvist og Jon Andnes kommer inn på streken igjen. Så det med Breistøl som skyter I målvaktshjørnet, blir presset og skyter dit, og så kommer Viborg, men mister balansen der, Omalie Grønn Hansen. Tråkker utenfor banen, og da beholder Larvik den. Larvik som bruker tid, har en spiller utvist, vil at tida skal gå, vil gjerne ha et frikast eller to, det enda over 20 sekunder igjen. Så det Kristin Berg som kommer inn og får det frikastet, da klarer de vel å holde ballen så lenge at det blir fulltallig, armen oppe for passiv. Så det Breiser som dundrer ballen opp I nettaket. Det var hennes sjuende mål I kampen, og da Larviks desiderte toppskårer. Viborg-spillerne ber signalet der fra Kristina Jørgensen. Ta det med ro. Vi har all verdens tid. Vi koser oss. Spiller ball. Lar tida gå I vår favør. Og så venter vi på gode muligheten. Den kommer der. Og så skudd I stanga. Uheldig. Helt gjennom Van Olpen. Bra spill. Andre Viborg igjen kommer til de gode sjansene hele veien. Larvik henger ikke med. Så det... lekkert av Emilie Kristensen. Gir seg ikke. Hun ligger nesten nede, men likevel får av bra snert I skuddet opp I nettaket. Viser at hun har teknikk inne og styrke I håndledet. Se der. Får en smell og smeller den opp I korthjørnet. Ja, bra utført. Da det tre mål opp. Fem minutter igjen. Skal Arvi klare å hente inn det helt på slutten og I hvert fall få et helig resultat I denne kampen. Nå det bedre forsvarsspill. Mari Bergum, som tøff der. Så går skuddet via blokka. Så kan dere kjøre. Der Tonje Bergle har kjørt hele veien. Får ballen. Og lobber over mål. Har så stor fart at når du prøver lob der, så skal du ha en utrolig følelse om for å klare å få den I mål.
Viborg har satt Rikke Paulsen tilbake I mål. Har altså en enorm fart, så da kan du legge den til bare slippe ballen, så du ruller den under målvakten inn. Forsøker I stedet en lob, og den blir for hard og går da over tverleggeren. En bra kontering av Larvik, bra sett og bra tatt imot ball. Der kommer armen for passivt, Viborg igjen, tålmodig angrep, spiller ball, ser etter mulighetene. Og så en ny redning av rundbrottet, så kan Larvik kjøre, Tami helt alene, der ja. Og så skårer hun, der det to mål bak og 3,5 minutter. Larvik har startet en slutspurt. Ikke sikkert Viborg bryr seg så veldig mye om de skulle vinne denne kampen eller ikke. De vinner jo sammenlagt uansett. Men det betyr sikkert veldig mye for Larvik å få med seg et ordentlig resultat. Det så jo ordentlig stygt ut da Thorvald Moen tok den siste timeouten. Og etter det så har Larvik-jentene skjerpet seg. Og da sørget for at det I hvert fall ikke blir kalas-siffre for Viborg I denne kampen. Armen får passivt igjen, skudd over. Nå stokker det seg helt angrepsmessig for Viborg. Så kan Larvik kjøre. Mari Berge går igjennom. Så det 7 meter og 2 minutters utvisning. Og denne gangen så det Line Jensen som får 2 minutter. Her ser vi, kommer med stive armer I siden på Mari Berge når hun går igjennom. 7 meter til Larvik, 2 minutter. Skal Larvik likevel snu kampen til seier? Det så jeg ikke komme for noen minutter siden. Så fort går det altså I håndball. Men de ligger fortsatt bak. To mål bak. Kristine Breistøl, 7 meter. Ett mål bak Larvik nå. Hvis Larvik da skulle klare å snu dette og vinne kampen, så tror jeg de opplever at de har hatt en positiv avslutning på kampen, og da har de noe å ta med seg inn I serienspurten hjemme I den norske serien. Viborg igjen uten målvakt når de har en utvist spiller. Da går den utenfor. Kan du score igjen rundbrottet? Det rekker du ikke, for nå målvakt tilbake på plass. Så det Emilie Kristensen som går igjennom selv. Spiller inn. Først til Sek og så til Bergum som hyver rett på. Og så har Tami fått en I ansiktet. Hun står og holder seg til hodet. Det var litt klabb og babb inne I feltet her før ballen endte hos Mari Bergum. Tami sier at det går fint, må bare trekke pusten litt, jeg ser ikke helt hva som skjer. Der ser det ut man får et slag I ansiktet, ja. Viborg, ett mål foran, en spiller mindre I ett minutt til, tar ut målvakt igjen, spiller 6-6. Og vi nærmer oss kampens siste minutt, vi har halvannet minutt igjen å spille drøyt. Tami tøff. Så fra kant Viborg, og den Guru Rundbråten med på. Da har vi et mulighet til å gå opp I uavgjort. Går inn I kampens siste spillminutt. Det 15 sekunder igjen overtalsspillet Larvik. Kan du utnytte det? Og der har du mulighet Tonje Berge, men velger å ikke gå. Og så det Kristine Breisøs inn til Tami, men får skuddet litt ut av balanse. Får vippen mot mål, men den går I stanga. Og da har Viborg matchballen. 34 sekunder igjen. Viborg med ball. Har fullt lag. Leder med ett mål. Og Viborg-trener står med timeout-lappen, venter på om han skal legge den eller ikke. Der kommer armen for passiv. Siste som skjer I kampen at Viborg sannsynligvis kommer til en avslutning. Den kommer der. Den går til side. Den rekker vi ikke. Der kampen slutt. Viborg har vunnet kampen 27-26. De skårte 27 I Danmark. De skårte 27 I dag. Larvik skårte 21 I Danmark.
økte det med 5, skår til 26 nå, men de ute av EHF-cupen, blitt slått av de grønne piker fra Danmark med tilsammen 8 mål, tapt begge kampene, tapte også nå da på hjemmebane. Det gjør at det Viborg som jubler og vil møte høyst sannsynlig Vipers Kristiansand I sin semifinale. Larvik nå ferdig med årets Europa Cup. De kan konsentrere seg om jevnlig serie og sluttspill. Spillerne takker hverandre, trenerne takker hverandre for kampen. Tor Oddvar Moen må innse at danskene har vært det beste laget, og her banens beste. Danske Kristina Jørgensen kåret til sitt lags beste og får jubel av sine lagkammerater. Og Larvik håndballklubb, her ser vi Tine Stange kommet ut på også I